Hjertelig varmt velkommen skal du være til studio direkte her på kanalen som hverken sover eller slumrer. Vi på lufta 24 timer I døgnet med selvfølgelig de gode nyhetene. Og dette har blitt gjort mulig selvfølgelig på grunn av alle våre trofaste partnere I den store Visjon Norge-familien, som vokser og vokser slik at vi kan nå lenger da ut med evangeliet. Vi inne I en spennende måned nå. I september da skal vi til Israel og løvehyttefesten, det kommer vi tilbake til, og hvor vi har direkte sendinger der. Vårt team har vært der nede nå og gjort en masse opptak nå, uken som var, og som da blir vist på løvehyttefesten, og så vi da direkte til stede der. Jeg hadde Jan Willem van der Hoven på tråden her I dag, og han var så begeistret med forventningen. Han sa, du må komme her ned til oss nede I dalen der og preke til oss. Ja, så jeg skal prøve å gjøre det. Vi har et tett program, men vi skal se hva vi får til. Så det blir spennende. Flyet fullt nå, så hvis du skal til Israel, så må du komme deg dit på en annen måte. Men vi står på her også. Det andre som da skjer da I oktober måned, vet du, det jo det at sammen med Norge I dag, og bønn for alle, og Visjon Norge, så mobiliserer vi nå slik at det blir bedt da for alle personer I hele Norge. Altså 5 millioner mennesker blir det bedt for. Så henvend deg til Norge I dag, slik at du også får da en liste med navn som du da kan be over. Du vet, vi sultne på vekkelse her. Vi brenner for at mennesker skal bli frelst. Det det livet dreier seg om for Inger og meg, familien, og også for den store Visjon Norge-familien. Det dette her. Det en himmel å vinne og et helvete å unnfly for alle mennesker. Og det det vi opptatt av. Halleluja! Jesus helbreder nå for senebetennelse. Du har sterk senebetennelse her, spesielt I venstre arm. Om det begge armene, vet jeg ikke, men I Jesu navn så tar jeg imot helbredelse akkurat nå og utfrielse fra senebetennelse. Du vet, det mange ting som kan gjøre oss motløse, som kan gjøre oss fortvilet, som kan gjøre oss oppgitt og frustrerte. Uten tvil. Og det som nøkkelen, det jo hva du og jeg fokuserer på. Og det et ord I 2. Timoteus som jeg gjerne vil dele med deg. Og det da 1. Kapittel og vers 6. Derfor minner jeg deg om at du igjen opptenner den Guds nådegave som I deg ved min håndspåleggelse. For Gud gav oss ikke motløshet sånn, men kraft og kjærlighet og sindighetens ånd. Det som du og jeg fokuserer på, det det vi blir dratt imot. Og spesielt så vi jo da veldig påvirkelige når vi kan være trøtte, når vi kan være slitne, og da kommer vi ofte ut av balanse, og da skal det mer til, eller mindre til, for at vi da blir motløse om ting da går oss imot. Jeg sier alltid til kona mi, at hør her, vi snakker ikke om negative ting før vi da legger oss. Vi tenker ikke på det, men vi heller proklamerer hvem vi og hva vi har I Kristus Jesus. Og uansett om du en Herrens tjener som meg, eller du en vanlig kristen, så har vi alle da våre dager, hvor vi kan kjenne på dette med motløshet, med fortvilelse. Men da kommer Gud med sitt ord og minner oss på nettopp det at, hør her, du har ikke fått motløsheten sånn, men du har fått kjærlighet og sindighet, sindigheten sånn, og du har fått kraft. Og det jo den hellige ånd som bare kommer, som det åpner deg opp
for Guds hellige ånd, og så sier kom, hellige ånd, over meg nå. Jeg trenger deg så desperat. Og så får du oppleve det som jeg opplever, at den hellige ånd kommer og forfrisker da min kropp. Og jeg kjenner det, hva Guds ord sier, at jeg har ikke fått motløshetens ånd, men jeg har fått kraft, kjærlighet og sindighetens ånd. Og så sier jeg da til meg selv at Jan, nå i din situasjon nå, så kan ikke du ta en viktig avgjørelse. Du kan ikke ta en viktig beslutning nå, eller du kan ikke ta en beslutning nå utifra den situasjonen som du er i, sier jeg til meg selv. Og da veldig ofte så har jo det noe med, for eksempel det at du går da, jeg husker her en dag så var jeg veldig trøtt. Jeg hadde stått på i strekk, nesten en uke i strekk, så jeg var veldig, egentlig veldig sliten. Så jeg sov litt dårlig også den natta, og jeg kjente at det ble en tøff dag for meg. Men så tenkte jeg, nei, Jesus, jeg har det supert. Fordi da så jeg Daniel Heise, som er fra Etiopia. Han hadde en Visjon Norge-skjorte på seg. Og der står det, jeg har det supert bra. Og tenkte jeg, har du det? Hva er det som står bak på den der Visjon Norge-skjorta? Jo, så snudde den seg, for de, står det, at det er ikke hvordan jeg har det, men det er hvordan jeg tar det. Fordi det er ikke hvordan jeg har det, men det er hvordan jeg tar det. Så det talte så sterkt til meg. Så da tenkte jeg, ok, nei, nå er det bare tid til å komme seg på helsestudio. Så da dro jeg på helsestudio, og så trimmet jeg, og så kjente jeg det at, ok, det at jeg brukte kroppen min, det fikk fokuset bort fra at jeg var sliten, og litt kjei og lei, skjønner du? Og at jeg hadde fått kraft, at jeg hadde fått kjærlighet, at jeg hadde fått da sindighetens ånd. Og det er sånn, kjære venn, at det du og jeg fokuserer på, det er det som vi drar oss imot, og som også blir dratt imot oss. Og det er derfor det at Gud hele tiden prøver å fortelle oss at gårsdagen, den er forbi. Derfor kan vi ikke fokusere på hva som skjedde i går, enten det var leit eller vondt, eller hva som skjedde med oss da. Nei, fordi at Gud prøver å fortelle oss at vi må vende blikket fremover, fordi at Gud, han har alltid det beste. Det beste ligger egentlig foran oss. For oss som har tatt mot Jesus, så er det beste foran oss. For de som ikke har Jesus, så ligger selvfølgelig det verste foran dem. Og det er jo faktisk skremmende når du tenker på alle de menneskene som er da på vei til helvete, til en evig fortapelse, til ildsjøen, uten at de engang vet om det. Det er så skremmende når jeg tenker på det. Men det er jo mulighet for alle å bli frelst. Alle som tar imot Jesus Kristus som sin Herre og frelser, de forandrer retning på livet. Og det er jo derfor Jesus snakker om at den brede vei, den er det mange som går på, og den fører til fortapelsen, mens den smale veien, den fører til himmelen. Og hva er den smale veien? Jo, det er Jesus. Det er han som er den smale veien. Det er ikke sånn at det er smalt å gå på den veien, men det er smalt å komme gjennom den porten. Frelsesporten, det er bare at vi blir født på ny og tar mot Jesus Kristus. Og Jesajas 43, og vers da 19 sier, at se, jeg gjør noe nytt. Nå skal det spire fram, skal dere ikke kjenne det. Ja, jeg vil gjøre vei i ørkenen og strømmer i ødemarken. Hør her, det er det Gud prøver å få meg til og deg til, det er jo å fokusere fremover. Og slik at vi kan kjenne
at Jesus er her. At vi kan kjenne den hellige ånds nærhet. Fordi han vil gjøre en vei i ørkenen. Vi tenker sånn at, hør her, det er ikke noe håp for meg. Alt er svart, alt er forferdelig. Jeg er midt i en ørken, og her er det så tørt. Det er ikke noe glede, det er ikke noe håp. Jeg har ingenting å leve for, og så videre, og så videre. Du vet hvordan vi som mennesker kan svartmale alle ting. Men det Gud prøver å få oss til å fokusere på, det er at, hør her, han har gode planer med oss. Han har ikke gitt oss noen motløshetens ånd, men han har gitt oss kraft, han har gitt oss kjærlighet, og han har gitt oss sindighetens ånd. Så jeg vil bare oppmuntre deg til å bare se framover, for det beste ligger fram foran deg. Så Gud velsigne deg. Da skal vi få litt musikk her før vi får inn de første gjestene i studio direkte i kveld. Da er vi tilbake her i studio, og her har jeg med meg noen kjekke karer. Per og Trond. Stemmer det? Velkommen skal du være. Ikke helt. Jeg heter Vidar. Du heter Vidar? Der ser du. Der tok jeg feil. Men du heter Trond? Ja. Trond og Vidar, ja. Og dere har uniformer på. Og der står det Holy Riders. Yes. Så hva er det for noe, Trond? Holy Riders er jo en MC-klubb. Ja. Og vi driver og kjører motorsykkel og evangeliserer i MC-miljø. Ja. Ja. Så hvor mange er dere i Norge? Ja, i Norge så er vi vel rundt 300 cirka, ja, medlemmer som bærer ryggmerket. Mm. Vi har cirka 16 avdelinger. Mm. Men så opererer vi jo også litt i utenlandet. Altså vi er jo i 6 forskjellige land, inkludert Norge. Da. Ja. Vidar, må du ha motorsykkel for å være med i Holy Riders? Litt vanskelig spørsmål å si helt direkte. I prinsippet så bør du jo absolutt ha en motorsykkel. Ja. Det er på en måte noe av greia at du på en måte du skal ha god kjennskap til miljø og alt sammen sånn. Men ja, det finnes uttak. Så hva er hovedmålet i hensikten med det? Nei, vi brenner jo for å få fortelt mennesker i et miljø som kanskje ikke alle kristne generelt når ut til, og fortelle de om det vi selv har opplevd, om at Jesus er her og frelser i livet våre. Og det vi har opplevd er jo det at Gud har gitt oss et helt spesielt kall til å på en måte snakke med mennesker som kanskje ikke nødvendigvis kommer til menighetene våre på søndagene av seg selv. Så vi reiser i stedet ut, prøver å finne folk der de er. Kanskje prøver å være litt kjent med hvordan miljøet fungerer, og prøver å møte folk litt der de er. Ja, Trond, det er en slags tverrkirkelig organisasjon dette her, eller det er ikke noe kirkesamfunn? Nei, vi er ikke noe kirkesamfunn, og vi er tverrkirkelig, så medlemmene hos oss består jo av, kommer jo fra forskjellige typer menigheter og kirkesamfunn da. Mm. Men vi har jo som Holy Riders klubb, så har vi jo en visjon som disse menneskene går inn under og tar en del av. Så hva er konkret visjon? Visjon er jo konkret å nå evangeliet ut i MC-miljø. Vi besøker jo mange MC-treff hvor vi har med kaffetelt, serverer kaffe, og der sitter vi og tar imot mennesker som har lyst til å ha en samtale, lyst til å snakke litt og gjennom sånn mann-til-mann-evangelisering, som det er det meste vi gjør, så opplever vi mye herlige ting som skjer. Ja, og dette startet tilbake i 1980 i Norge, men dere har avdelinger også flere andre, ser vi der? Vi har, som Trond sa her, vi er representert i 6 land. Det startet, som du sa, i Norge i 1981. Vi fikk
fikk i 99 en gruppe som begynte å vokse fram i Tyskland. Der det nå et veldig solid arbeid. Og senere utover i 2000-tallet så har vi også kommet til i Sverige med tre avdelinger der. Og vi har nå også innover i de russisktalende områdene, gamle sovjetrepublikkene, så har vi flere steder oppvoksende grupper. Så det veldig spennende. Ja. Mm. Og så Trond, dere gir ut deres eget bibel også. Det en spesiell Holy Riders oversettelse, eller? Nei, det ikke en Holy Riders bibel, men den kalles for MC-bibelen. Ja, og inni her finner du mange vitnesbyrd fra forskjellige MC-medlemmer som har skrevet og fortalt historien sin. Og så har du da Nytestamentet. Okay. Og den, når vi ute på og på farta på sykkelen, så har vi alltid en 5-6 sånne liggende i veskene våre, så vi gir ut gratis til de vi treffer. Ja. Så bra da. Ja, blir masse folk frelst gjennom dere? Vanskelig kanskje å sette noe tall på det? Ja, det nok vanskelig å sette tall og si at masse folk, for vi jo veldig begrenset miljø vi jobber i. For vår tjeneste jo i MC-miljø, men gjennom året så har vi noen få som sier ja til Jesus og blir frelst, ja. Mm. Ja, hvor mange motorcykler det i Norge, Vidar? Det tøkker jeg å si, egentlig, rett og slett. Ja, eller hvor mange forskjellige MC-klubber det? Ja, jeg vet ikke om jeg tør å si noe om det heller, men det i hvert fall mange. Ja. Det det. Og mange forskjellige avskygninger av folk som driver med MC-interessen. Mm, for at de som kjent jo Hells Angels og Banditos og de mer eller mindre klubbene som har et litt dårlig rykte. Ja. Men det jo mange utenom dem som, det finnes jo masse bra klubber også, gjør ikke det? Jeg bor jo i Arendal og hører til Aust-Agder-avdelingen. Og i Arendal så har vi cirka 17 forskjellige klubber. Oi, bare i Arendal? Bare i Arendal. 17 forskjellige MC-klubber? Ja. Jeg har lyst til å si litt om det du sier med at det finnes så mange bra klubber. Og underforstått at kanskje det finnes noen som ikke så bra. Vi litt opptatt av å ikke definere klubbene som bra eller dårlig. Nei. Og vi veldig opptatt av å på en måte møte folk der de er. Vi opptatt av å møte alle i MC-miljøet. Vi opplever at vi blir respektert i alle miljøene, og det tror jeg en viktig ting å bli hvis en skal nå ut med det evangeliet vi har. Ja. Så da går dere inn på en måte overalt, for alle disse klubbene har tillit til dere. Ja, det tror jeg vi kan si. Vet du, Jesus, han elsker alle sammen. Ja, er ikke det fantastisk? Ja, halleluja. Ja. Ja, så da, hvor mange sånne MC-treff dere på i løpet av året da? Det går jo stort sett hele sommeren. Vi begynner jo faktisk i mars-april måned med de første treffene. Selv om det litt snø i enkelte plasser, så det noen som faktisk reiser på sånne treff også, med telt. Helt til nå snøen nesten daler på høsten. Så det hver uke stort sett gjennom hele sommerhalvåret, det MC-treff i en eller annen plass i Norge. Og vi stopper ikke bare i Norge, for vi reiser jo også utenlands på treff. Ok. Ja, det går jo egentlig gjennom vinter nå, fordi det finnes alskens fester, og noen ting arrangerer vi også innimellom selv. Grøtfest for eksempel rundt jul, det flere avdelinger som driver med og inviterer mange andre MC-klubber til seg på sine klubbhus, og bruker det også som en slags plattform til å, altså, til ikke bare å på en måte, altså, men du kan slå bibelen i huet på folk, og det tror jeg noe av det vi prøver å være litt
passe litt på at ikke vi gjør, men at vi på en måte, vi har et helt naturlig forhold til mennesker. Vi er opptatt av motorsykkel, og vi gleder oss og har en moro med motorsykkel. Vi kan snakke det språket, ikke sant? Men vi kan akkurat like gjerne snakke med mennesker når de kommer med et behov. Kanskje det er problemer i familien, kanskje noen har gått bort av de nærmeste eller et eller annet. Et eller annet har skjedd som gjør at en har behov for å snakke med noen mer. Og vi opplever det at veldig ofte blir vi de menneskene som motorsyklister kommer og snakker med. Mm-hmm. Fordi de har tillit til oss. Og det så vi står for. Så bra. Ja. Ja, hva ligger liksom på programmet framover nå, Trond? Ja, faktisk nå, denne helgen som kommer nå, så skal vi en tur på, fordi at vi har jo styremøter en gang imellom. Vi skal faktisk opp i Sverige og ha et styremøte for Holly Riders internasjonalt, da. Og så det er det som står på helgen, denne helgen. Ellers så bruker også vi en del tid på å besøke hverandres klubber igjennom uka. Mm-hmm. Så en kjører jo mange, mange mil i løpet av sommeren på sykkel for å besøke andre klubber og besøke også våre egne avdelinger. Mm. Så. Ja, har dere klubbhus da rundt forbi? Ja. Mm-hmm. De fleste avdelingene mange avdelinger har egne hus, men også en del avdelinger leier seg inn og leier klubbhus da. Mm. Ok. Ja. Og da, hva er det de gjør for uten å evangelisere, uten å kjøre sykler? Har dere verste hvor dere mekker disse syklene også? Ja, det har vi. Og driver et ungdomsarbeide, engasjerer ungdom i mekkemiljøet. Vi har også en del avdelinger som driver med øvelseskjøring for yngre mennesker som skal ta MC-lappen. Ja. Og så har vi åpen kafé, som vi kaller det, i enkelte avdelinger, og da inviterer vi nærliggende MC-klubber og sånt nå og til den åpne kaféen. Ellers så har vi den vanlige medlemstreffa våres, medlemskveldene, hvor vi da deler Guds ord i sammen, snakker om siste ting, hva har skjedd, oppmuntrer hverandre, ber for hverandre, og så. Ja, er det bare menn som er med her, eller har du noen damer også som... Vi har mange damer med. Dere har mange damer også som er med og kjører sykkel. Ja. Det er ingen forskjellbehandling der. Nei. Nei, så fantastisk at... Hvordan møtte du Jesus, Trond? Jeg møtte Jesus i 1979. Ja vel. Og det var i en møtekampanje. Den gangen bodde jeg i Engelsviken. Mm. Og vi hadde en møtekampanje og sånne ting der. Og jeg hadde kommet hjem fra sjøen, for jeg er jo seilt til sjøs en del år. Og forstod vel det at det måtte være et annet liv. Og det måtte være noe annet som måtte være bedre å leve enn det livet jeg da hadde. Av å gå på fest der, være med på tingen som bare var nedbrytende. Så hadde jeg en kamerat, gjeng som jeg vanket litt i, og flere av de var kristne. Så de sa at ok, la oss bli med på møte. Og jeg var jo gift en gang, jeg hadde kona mi og jeg, vi ble med. Og faktisk den første kvelden under en møteserie, så grep Gud hjertet mitt så inderlig sterkt at jeg kunne ikke hverken stå imot eller noe sånt. Jeg måtte bare si at Jesus, deg og ingenting annet. Så i 1979 så hadde jeg den frelseopplevelsen. Og det har jo tatt meg senere i livet gjennom
enormt mange herlige ting igjen, altså. Mm. Hvor jeg har vært ute som misjonær, jeg har vært pastor i menighet en god del år. Det siste jeg var med på nå var at jeg hadde en 3 måneders tid i år, har vært på Madagaskar, renovert et sykehus der nede. Så, mm. så jeg har opplevd utrolig mye med Jesus. Ja. Ja, så du angrer ikke det? Nei, det angrer jeg ikke. Nei. Så bra. Ja, og sånn var det med deg, Vidar? Og så møtte ja. Du Jesus? Jeg har vokst opp i et kristent hjem. Ja. Så jeg gikk jo på søndagsskole og har vel i grunn aldri ordentlig forlatt Gud opp igjennom hele tiden. Ja. Men det som jo skjedde, for det første så husker jeg jo liksom første gang jeg hadde en sånn ordentlig erfaring med at Gud finnes, han finnes virkelig, det er ikke bare tøys liksom. Det var ganske tidlig i barndommen hvor jeg hadde litt sånn snu og sånne ting, og jeg fikk ikke lov å gå ut av mamma. Og så ba jeg rett og slett. Gjemte meg under sofaen og ba om at jeg skulle bli frelst. Nei, ikke frelst, men frisk. Mm-hmm. Og det ble jeg. Så jeg fikk lov å gå ut og leke. Og da var jeg helt sikker på at Gud eksisterer. Det var første på en måte opplevelsen. Siden så husker jeg jo også i tenåra så ble det... Så var vi på noen konferanser et sted hvor det ble pratet veldig mye om det at Gud har ingen barnebarn. Og det tror jeg er veldig sant. Gud har ingen barnebarn. På et eller annet tidspunkt så må du få Gud som faren din i livet ditt. Og Gud er virkelig vår sanne far. Og det var et sterkt møte for meg med Gud å få lov å på en måte erklære det jeg egentlig alltid hadde trodd på. At Gud er min far. Gud er han som elsker meg og har satt meg hit til verden og han har gjort alt for meg, og det har alltid vært egentlig sterkt derifra og videre. Jeg har aldri egentlig tvilt. Takk til Gud for det, for det vet jeg mange gjør, men jeg har ikke gjort det. Ja, hvordan ble interessen for motorcykler tent? Jeg kom i dårlig selskap, da, vil vel noen si i hvert fall. Jeg ble etter hvert kamerat med en kar som allerede kjørte, en som var en av de kanskje tidligste medlemmene i Holy Riders, som tok meg med på motorsykkeltur. Så vi suset rundt på en gammel motorsykkel, og jeg begynte jo å skjønne at dette her var jo gøy, faktisk. Så jeg tok førerkort og ble medlem i klubben. Han slutta i mellomtiden, er ikke med lenger nå, driver med helt andre ting. Men det var på en måte inngangen for meg. Jeg torde ikke si noe hjemme, så jeg ventet til jeg var ferdig med lappen og hadde kjøpt meg motorsykkel, og så kjørte jeg hjem og viste frem alt det gjerne hadde gjort. Mora mi kom inn og sier, er det din sykkel? Og var helt superbegeistret, og faren min var med det der. Er du da fintig på nå, gutt? Men det var jo ikke noe å gjøre ved det, siden så har det vært sånn, egentlig. Ja, og du, Trond? Jeg begynte faktisk det første sykkelen jeg hadde, da var jeg 16 år gammel og hadde en Tempo Typhoon 125 kubikker. Og den hadde jeg jo noen år og kjørte mens jeg var hjemme, men og innimellom når jeg kom hjem fra sjøen så kjørte jeg også litt Typhoon da. Så ble jeg jo gift, og etter hvert så fikk vi jo barn, så sykkelen ble jo liggende litt på hylla. Ja. Sånn. Men i de senere årene, ja, det var vel i slutten av 90-tallet, så tok jeg opp igjen sykkelkjøring. Og hvor jeg da kjøpte meg en Honda 750 Shadow da, og kjørte med den. Og ellers så har det nå vært flere sykler da etter den, så jeg har holdt kjøringen stort sett hele tiden. Så i dag så kjører jeg rundt med en veldig god og bra sykkel som jeg fikk nå i sommer, og det er en BMW da, så ja. Så det er ikke noe spesiell merke som Harley Davidson og sånn? Nei, egentlig ikke. Det er ikke det. Altså, når du har kjørt en del sykler, så merker du det at en sykkel er god som kjøresykkel, og en annen sykkel er god som å ligge bare rolig og kruse. En tredje sykkel kan være ok og i små og korte turer. Så det er hva kjørestil du har. Ja, det er det det går på. Ja. Ja, men overalt så er evangeliet. Amen. Om Jesus. Amen.
Det er det store og det hele, og det, det er det vi jobber for. Men hvordan kan man bli medlem da i Holy Riders, Vidar? Ja, altså, du må jo i hvert fall bli kjent med vårs. Komme på noen klubbkvelder, ta med den motorsykkelen du har. Hvis ikke du har motorsykkel, så kom likevel og bli kjent med vårs. Og selvfølgelig er det en fordel om du er kristen, siden det er det vi driver med. Og rett og slett kjenne litt på om det vi driver med er noe som passer for deg. Det er egentlig der det starter. Og så begynner vi å gå en vei sammen, og du får ikke merke vårt første dagen du kommer, for å si det sånn. Det er en prosess hvor vi på en måte sammen finner ut om vi på en måte har felles mål og felles tanker, og ønsker å bringe evangeliet ut i MC-miljøet, og kjenne på at det er et slags kall som Gud har gitt for oss. Så der har vi en prosess og en vei som vi mener at alle skal gå. Vi har en filosofi på at merket vårt, ser du merket på ryggen til en som er Holy Rider, så skal du vite at du skal kunne snakke med han, du skal kunne gå bort til han og spørre om han kan be for deg. Du skal kunne gå bort til han og stille spørsmål om hva det vil si å være en kristen og alle disse tingene her sånn. Og vi ønsker å på en måte ha det som et slags kvalitetsstempel på det, at våre folk, de kan hjelpe noen til å finne Jesus. Mm-hmm. Mm. Og så har vi jo da også det at hvis det er noen som ønsker å se hvor er vi, hvor befinner vi oss og sånne ting, så kan du gå inn på nettet faktisk og lete oss opp under holyriders.no. Ja. Ja. Så da finner de det. Da kan de henvende seg lokalt, for dere har... Hvor mange avdelinger har dere? 16 her i Skandinavia. Ja, 16, nettopp. Ja. Mm. Så vi finnes ikke så langt unna der du bor, antagelig. Ja. Kjempebra. Ja, så da er det bare å invitere folk da, som er interessert i sykkel og evangelisering og... Mm. Ikke minst også det med fellesskap. Ja, da er det hjertelig velkommen. Ja, jeg vil poengtere at når vi har klubbkvelder og sånn, så er det åpent. Altså, mennesker kan komme der, og du behøver ikke være kristen eller sånn for det. Du spurte om å være medlem, men vi er jo veldig interessert i å komme i kontakt med mennesker som liker og er glad i motorsykkel, og som på en måte synes at det vi driver med er noe spennende. Så ikke tenk at jeg er for dårlig til å møte oss. Og der ser jeg, der kommer du opp også pilgrimstreff og rypeturen og årsmøte og forskjellig som da skjer. Ja. Ja, så er det flere andre som treffes da på disse stevnene deres. Pilgrimstreffet er jo hovedtreffet som Holy Riders arrangerer hver sommer. Under Sankthanshelgen har vi liksom vært den faste helgen vår. Og der er mange klubber velkomne altså, til å delta, og det er hovedarrangementet vårt. Da. Ja vel, ja. Så hvor blir det holdt? Ja, nå de siste årene så har vi brukt Fyresdal. Ja vel. Vært der oppe, og der kommer vi også til å bli de neste to årene fremover i hvert fall. Ja, hvorfor akkurat Fyresdal er det? Nei, det passer. For det første så ligger det litt inni Telemark i landet der. Det er grei reisevei for de som kommer øst derfra, de som kommer vest fra, sør fra og nord fra. Så det, liksom, det er litt knutepunkt når det gjelder det. Samtidig som at det ligger litt inne fine veier å kjøre, for vi MC-folk, vi er litt sånn spesielle når det gjelder å skal kjøre veier. Vi liker ikke de her firefelts motorveiene. Vi vil ha litt smalere, svingete veier, for det er mye mer gøy å kjøre. Ok. Ja. Så dere liker dere liker de norske veiene som er sik-sak. Ja, absolutt. Ja, kjempebra. Ja, et siste ord til slutt. Hva tenker dere? Jeg satt på sykkelen på vei ned her nå før sendingen, og det kom et ord til meg som jeg hadde lyst til å si når jeg kan gjøre det, og det er: ved mine sår har du fått legedom. Ja.
Og det ønsker jeg bare å si. Kanskje er det noen der som ber om det. Så det var et ord fra Herren, at ved mine sår har dere fått legedom. Det må du ta imot hvis du er syk. Så er det et ord til deg, vet du, at ved Jesus sår har du fått legedom. Amen. Tusen takk for at dere kom, folkens, og velkommen igjen. Takk for det. Og lykke til med evangelisering og det å nå da folk i dette miljøet er. Da er vi tilbake her i studio direkte, vet du. Og med meg her i studio nå så har jeg da Reidun Kristoffersen fra Sandnes. Velkommen skal du være, Reidun. Ja, takk. Og du har med din gode venn og kollega Markus Fida fra Pakistan. Heartily welcome, Markus. Thank you very much for inviting. Og Reidun, du har jo vært i Pakistan. Ja. Og hatt fredskonferanser der og stått på. Og du kjenner jo Markus fra langt tilbake. Ja. Det startet med at for 23 år siden så sto jeg i butikken, og så var det en unge mann som spurte om jeg kunne tenke meg å ha en mann fra Pakistan buende i Vega, sammen med kona hans og så en gutt på 6 år. Så jeg sa jeg skulle spørre min mann om jeg kan ta imot besøk i Vega. Og det sa han ja til, så de bodde hos oss en uke. Og jeg kunne ikke engelsk, og kona hans kunne ikke engelsk, så det gikk på halleluja en hel uke. Så vi åpnet opp hjemme og var gjestfrie, så hadde det blitt veldig mye frukter av gjestfriheten vi hadde den uka. Så etter en uke så sier Markus Fida, du må komme ned til Siakot på et stort crusade, og så må du rope halleluja. Ok. Og sånn begynte det, og nå i Pakistan så er tingene at menigheten de roper halleluja. Good. I hele Pakistan. Så bra. Yes, Markus Fida, is a friend of Norway for a long time. Yeah. Så du har vært en venn av Norge i lange tid. Yeah. So how did you get saved? How did you meet Jesus as your Savior and Lord? Hvordan møtte du Jesus som din Herre og Frelser? Yeah. When I was 16 years old. Når jeg var 16 år gammel. I accepted to Jesus Christ as my personal savior. So I accepted Jesus as my personal frelse. Yeah. So I came in a ministry and accept to and understand calling from God in the meeting of Oral Edwardson in Pakistan. Yeah. Og så fikk jeg et kall til å evangelisere og bli evangelist i et korstog som Oral Edwardson hadde da i Pakistan. So well, great. Yeah, so from that time when Arl was alive, I connected with him. Ja, på den tiden som Arl Edvardsen levde, så hadde jeg nært fellesskap med han. So I organized mass crusade there, healing meeting there, and seminars. Ja, så jeg organiserte store korstog med han, og seminarer med han, og konferanser med han. Ja, it's God's grace. Og det er Guds nåde. That God used me as a pioneer to organize a crusade at public places and in a stadium that time. Ja, og det var at Gud brukte meg da, som en pioner til å da organisere korstog og større møter da på stadioner og andre steder. Ja. Yeah. So and then you have started a lot of churches have come also out of your ministry. Så mange også menigheter har blitt startet utifra ditt virke. I am serving to Lord for 45 years.
Ja, jeg har vært i tjeneste nå i 45 år. So now God used me to plant 883 churches all over Pakistan. Så Gud har brukt meg til å starte 853 kirker over hele Pakistan. Yeah. Oh, that's great. Yeah. So it's also grace of God that I am running a seminary called Pakistan Theological Seminary. I am making disciples. Yeah, og jeg har også da en bibelskole, teologisk, med pakistanske teologiske seminar, hvor jeg da står på og lager disipler. Yeah. So I am also running TV. That's called Seven Star TV. Ja, og jeg har også en TV-kanal som heter De Sju Stjernes TV-kanal. So really God is moving there. Så Gud han beveger seg virkelig sterkt i Pakistan. So we see a power of God there in Pakistan and miracles of Jesus in Pakistan. Så vi ser det da helbredelse og mirakler, og vi ser hva Jesus gjør i Pakistan. So I have also begun to plant more 1,000 churches within 5 years. Ja, og jeg har som mål da at jeg skal plante da hele 1,000 menigheter innen fem år. Ja, so it's really God's move and Holy Ghost move that. Det er virkelig Jesus som virker og den Hellige Ånd som virker. Ja. So then through signs, wonder and miracle, people receive Jesus as the Savior and Lord. Det er gjennom tegn, under og mirakler som mennesker i Pakistan tar imot Jesus Kristus som sin Herre og Frelser. And people are really very hungry. Ja, og pakistanerne er veldig sultne på evangeliet. Very hungry. Thousands of thousands people come. Tusen på tusen av mennesker kommer. To hear the good news of Jesus. For å høre de gode nyhetene. And also they receive the miracles and healing of Jesus Christ. Og så tar de imot av disse miraklene og helbredelsen gjennom troen på Jesus Kristus. Amen. Halleluja. Yeah, you have had a visit also from another Norwegian, Leif Hetland, or? We are working together in this day, together with Leif Hetland. Så jeg sier han får også da besøk av en annen norsk amerikaner, som heter Leif Hetland, som han arbeider tett sammen med. And also with Trygve Brekke. Ja vel. Trygve Brekke. I have many good friends. Så jeg har mange gode venner her in Norway. I Norge. Yeah. And people call me that I am half of Norwegian. Okay. Og folk sier at jeg er halvveis da norsk. Fantastisk. Yeah, because 35 years. I am coming in Norway. For nå i nærmere 35 år har jeg faktisk kommet da til Norge. I have good connection, divine connection. Ja, så jeg har fått en overnaturlig forbindelse da til Norge. Ja, Reidun, hva begeistret deg når du har vært i Pakistan? Ja, alt mulig. Altså, når du kommer der, så er de veldig gjestfrie. Når jeg kommer der, så blir jeg invitert hjem til mennesker. Så den gjestfriheten de har i Pakistan. Og da må jeg si at vi trenger å lære litt i Norge til å ta imot gjester. For mange plasser som er kommet, så er det flotte, fine hjem. Men de som inviterer meg, de har veldig enkelt hus.
Og vi, ja, men de har så mye gjestfrihet, og når vi kommer ned på besøk, så skal jeg et møte ute blant de fattige, og så er de så gjestfrie. De tar det de har og deler med seg. Og når du går i gata, så kan du gå og snakke med folk, og du kan be for folk, og bare du kommer med vennlighet. Og det er godt at vi har frukt av at vi kan være vennlige. Vær alltid vennlige, står det i Bibelen. Mm. Så ifra de som ikke har så mye penger, til de som er rike, så er det sånn en gjestfrihet. Og det at evangeliet går ut, folk trenger godt nytt. Så å koble seg på det, og vi har jo, Markus Fide har jo fredskonferanser, så han sitter med kontakter på høy plan og snakker med lederne i landet, og de er veldig glade i oss. Og ja, så vi utveksler ting og er glade, og det er utrolig. Det er mange som sier det. Leder i Pakistan. Det er Jesus sitt blod som renser oss ifra all synd. Halleluja. Og da har vi mye felles i Pakistan. Ja, så takk fantastisk. Gud, ja. Når lederne kommer med det, når vi sitter og snakker, så er det begeistring. Så, ja, jeg tror at Pakistan har mye godt i vente. Mm. De har hatt mye vondt og mye crazy. Og de har levd under så mye press, så de vet hva press er, men du og du, altså, for et liv. Mm. Ja. Ja, it's good that we hear some good news from Pakistan. Yes. Det er godt at vi hører gode nyheter fra Pakistan. Yeah, I am here and I'm going to different churches. Share the good news. Jeg er her for å dele da de gode nyhetene med Jesus Kristus. Yeah. And now you also will take a trip to different country. Different country. Så nå tar du også turer til forskjellige land. I arrived here from UK. I had some churches meeting there also. Okay, so I come from England now, had a møter der. Yeah. So what about Bangladesh? Do you have any contact in Bangladesh? Hva med Bangladesh? No. Du har ingen kontakt der? No, I don't. Men du er opptatt av ditt eget land. You are occupied to reach your own people. Yeah. And your own country. Yeah, mostly. Yeah, mostly. Du er opptatt av no Pakistan og ditt eget land. Yeah. I have. But there is a lot of Pakistanian people live in Norway and also in Europe. Yeah. Det er mange pakistanere som også bor i Norge og andre steder i Europa. Yeah. So when they come to Norway, Norge. I go there in Pakistani churches. So go til pakistanske menigheter. And Indian churches. Og indiske menigheter. Yeah, they come together. Og de kommer sammen. And I preach in my language. Og så taler jeg da på mitt språk. Yeah, so they receive and feel good in their own language. Ja, så de får evangeliet og preken på sitt eget språk. Yeah. Amen. What is the greatest need you have in Pakistan right now? Hva er det største behovet som dere har i Pakistan nå? Yeah, we need good news of Jesus Christ. Yeah, det vi trenger er jo de gode nyhetene om Jesus Kristus. When I have experience when people heard the good news of Jesus and his Prince of Peace, then we see peace in the nation. Når vi får fredsfyrsten inn, og det er jo det Jesus er, han er jo
prins av freden, fredsfyrsten. Ja, men da får vi fred, da får folk fred i hjertet sitt og glede. Ja, because we know without Jesus, there is no any peace. Nei, for uten Jesus så finnes det ingen fred. Yeah. And if we have Jesus in our heart. Og når vi har Jesus i vårt hjerte. And then they can have a peace in this world. Så kan vi ha fred i denne verden. Because without Jesus Christ, we cannot have a peace through any other things. Nei, for uten Jesus Kristus så kan vi ikke ha noe fred i andre ting. So there is a great need. Så det er en stor behov av Jesus. Av Jesus. To accept to Jesus. For å akseptere Jesus. Follow to Jesus. Og følge Jesus. And follow to the word of God. Og også etterfølge Guds ord. And then you can have peace in everywhere. Ja, og så kan du ha fred overalt. Ja. Halleluja. Hallelujah. Yeah. So maybe you should speak some Urdu now, because maybe some Pakistani people are watching us. Kanskje du skulle snakke litt på Urdu her nå, på TV, for det kan være noen pakistanere og indere som ser på akkurat nå. Please. Okay. Just. In Urdu. Yeah. Yeah, thank you. Takk skal du ha. Jitne bhi mere bhan bhai masihi Urdu speaking hain, chahe unka taluq India se hai, aur chahe Pakistan se hai, aur wo Norway mein mukhtalif shaharon mein rehte hain. Sabse pehle main unhe salam kehta hoon, aur meri dua hai ke khudawan aapko barkat de aur aap Yeshu Masih ko follow kare aur khuda ka kalam jo hai wo zarur wasool kare. और मेरा ईमान है खुदावंद आपको बरकत देगा और अगर आपकी कोई भी जरूरत हो या आप बीमार हो खुदावंद यीशु मसीह के लहू में कुदरत है खुदावंद यीशु मसीह के नाम में कुदरत है जब आप उसके आगे दुआ करोगे खुदावंद यीशु मसीह आपको शिफा देगा और आपको आपकी हर तरह की जरूरत को pura karega. Amen. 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 Well, jeg skjønte ikke hva han sa her. Du kan det ikke. Men jeg kjente at det var godt det han sa. I don't understand your language, Marcus, but I... It's a tongue for you. What? For you, it's a tongue. Yeah, for meg så er det tunge, sier han, og det er sånn. Men jeg følte at det var godt. I felt that was good. And what you say was anointed. Jeg følte hva du sa var godt. Og det var salvet av Herren. Ja, thank you very much. Isn't that fantastic? Yeah, yes. Isn't that fantastic? Isn't that really fantastic? Yeah, er ikke det fantastisk? That Jesus is the same around the world. Amen. Amen. And we feel the love of Christ. Hallelujah. To everybody. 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 Pakistanian, Norwegian love each other. You know, we feel this love of Christ. Jeg sier det at vi elsker hverandre, pakistanere, nordmenn og alle. Der Jesus er, der er kjærlighet. Yeah, because we feel same anointing. Yeah, for at vi kjenner den samme salvelsen som kommer. Because we have same God. Ja, fordi vi har den samme Gud. Same Jesus. Den samme Jesus. Same salvation. Og den samme frelsen. Yes. So that's why we feel same. Ja, det er derfor vi føler det samme. Vi skal gå videre, men først skal vi ha litt mer musikk. Amen, da er vi tilbake her, vet du, i studio med å ha litt fokus på Pakistan. Og ja, Reidun, hvor mange ganger har du vært i Pakistan? Ja, i 23 år så har jeg vært 1 eller 2 ganger i året. Wow. Og så Marcus Fida har veldig stort hjerte for kvinnene i Pakistan. Ja. Som har hatt med Marit Rasmussen da kvinnekonferanse med 1200 kvinner. Wow. Og de ble
alle fylt av den hellige ånd, og fjernsynet fra Pakistan kom. Og det var rett og slett så det var løft. Det var akkurat så himmelen var åpen, og veldig bra. Og de var jo, i den tiden, for 23 år siden, så var ikke de vant til å være frem på eller være i tjeneste. Så etter 23 år så ser vi kvinnene, de springer med godt nytt i alle byene nå i Pakistan. Så de har blitt frigjort. De går på bibelskolen til Markus og får diplomer og starter nye menigheter. Og der er liv i leiren, altså. Det er fantastisk. Ja, og jeg sa det til de, begynn å dele med det dere har. Har dere 10 poteter, så gi ifra dere 3 poteter. Ja. Så begynn å gi. Vasker dere vindu, så vask naboen sitt vindu også. Begynn å komme ut og beveg dere. Og i små ting. Mm. Så de er i bevegelse nå, kvinnene i menighetene. Halleluja. Over 800 menigheter. Og når kvinnene begynner, så blir det liv. Ja. Så she has been visit you for 23 years. Ja, ja. Så jeg sier hun har besøkt deg da i 23 år. Ja, really. Every year, that's a miracle. Ja, it's a miracle, really. Det er et mirakel, jeg tenker. Ja, trofasthet. Eller du har jo drevet kristen bokhandel i Sandnes og brenner for evangeliet. Ja. Og da tenker jeg liksom dette her med alle de egentlig ukjente folka, egentlig som Gud har brukt i, da det blir jo en kjedereaksjon av velsignelse. Ja. Så menigheten min, kristen tjeneste, og pastor Trygve Brekke og Barbro, de har vært trofaste med å gitt inn hver måned til bibelskole til Pakistan. Så det har økt på med ting. Og takk Gud at jeg har tid til godt i menigheten hver søndag. Meg og min mann, vi har 7 døtre. Hver søndag inn i bilen har vi hatt og kjørt til menigheten og vært glade. Så nå er jeg ute og henter på barnebarn, 14 barnebarn, fyller opp 2 biler og reiser til menigheten. Ikke sant? Så det å sette med søke Guds rike først, da får vi alt andre i tillegg. Fantastisk. Og så takknemlig, ikke så takknemlig, ikke så takknemlig. Og takker for alt. Jeg er takknemlig når jeg hiver inn i oppvaskmaskinen, og når jeg tar ut seg takknemlig, vasker gulvet seg takknemlig, går ut, så jeg takknemlig. Takknemlighet, det rydder vei for oss. At det er takknemlig. Fantastisk. Ja, så det... anointing. You see, anointing. Det er solvelsen. Halleluja. Rasha Vendoria la rasa. Jeg bare sitter der og tenker på dette her, hvilken velsignelse Norge har vært for Pakistan. Tenk på Arild Edvardsen, og han har jo vært død nå, vært hjemme hos Herren i 10 år. Kari, fantastisk. Kari Edvardsen, hun fylte 80 år her i sommer, og arbeidet fortsetter, og her er liksom en av de mange frukter han stedeste. Jeg er jo en annen frukt, egentlig, av det Gud gjorde i Saronsdal, og Marit Rasmussen, som er din kjære venninne, som profeterte til meg. Så det er utrolig sterkt akkurat å tenke på at når man er lydig mot kallet, så Halleluja. Vi reiste jo til Saronsdal, og der fikk vi del i at vi jobber med alle mennesker, og den romsligheten og Arild Edvardsen hadde, det tok vi med oss, at det han hadde og ga oss, alle kristne skulle være ett, og det tok vi med oss, og
reiste på sommerstevne hver sommer i, jeg har vært der i 50 år, vet du. Ja. Så hele familien. So then also Saronsdal supported evangelists in your ministry. Yes. Ja, så Saronsdal støtta mange innfødte evangelister i din tjeneste. Ja, it's of my ministry, it's a base and of Saronsdal. Ja, altså min tjeneste, det ble liksom grunnlagt på støtte og hjelp fra Saronsdal. Yes, really. Good. Så nå skal, hvor skal han preke nå? Du, han skal preke i Mandal, i sentrumskirken, der Norun er, og et pastorpar, og så på søndag i Mandal, og neste søndag i Kristen Tjeneste. Klokken 11. Ja. Og det er i Sandnes? Ja, i Sandnes, på Lagerveien 21 på Forus. Og der er vi menighet i vekst, og masse liv, og masse unger i menigheten. Og det står i Jakob at når det er barn, så er det vekst. Amen. Så det er masse barn. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Tack. Wow. Hallelujah. So, Marcus, there is a lot of people that watch us, and they really need healing. Yeah. And a touch from God. Could you please pray for people here now? Okay. Yeah. Okay. As I said, Marcus, there sitter mange mennesker og ser på her. Folk som sliter med sykdom og smerter og annet. Kan du be for folk her nå? Okay. Let's pray with me. And, ja, la oss be, med deg, med and, meg. And whatever you need, I believe. Ja, hva enn du trenger, så tror jeg. God will meet your needs right now. Så vil Gud møte dine behov akkurat nå. And he will touch you right now. Og han vil berøre deg akkurat nå. Heavenly Father, himmelske far, I bring your people, jeg bringer til ditt folk, who are watching TV now, som ser på TV akkurat nå, and joining us in prayer, som, så vi forener oss i bønn her nå. Stretch out your hand, oh Father, ja, rekk ut din hånd, himmelske far. And I pray in Jesus' name. Og vi ber i Jesu navn. Meet their every kind of need. Takk at du møter alle forskjellige behov nå i kveld. If there is a sick, ja, hvis det er noen som er syke, heal. Så bli helbredet. If there is any problem, så hvis det er, du har alle typer problem, solve the problem, så takker vi deg for det at problemet blir løst. If there is no peace in heart, og hvis ikke er noe fred i hjertet ditt, Jesus Christ will touch and give them peace, så vil Jesus Kristus berøre deg og gi deg fred and save them, og frelse dem. And I pray for all families. Og jeg ber for alle familiene. Blessing for finances. Og vær velsignet økonomisk. I pray for healing. Og jeg ber for helbredelse. I release the power of Jesus Christ. Jeg forløser Guds helbredende kraft. I release the anointing of the Holy Ghost. Jeg bare forløser den hellige ånds kraft. Jesus, I believe, jeg tror, that you have reached to the people, at du har nådd ut til folket, and you have blessed them, og at du har velsignet dem, and you have healed them, og at du har helbredet dem. We receive that, vi tar imot det, and we believe that, og vi tror det, in Jesus' name, i Jesu navn. Amen. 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 Well, thank you so much, Marcus, for coming here. Takk, Marcus, for at du kom her. Amen. And God bless you. Takk skal du ha, Reidun, at du og din kjære mann tar dere av denne Herrens herlige tjener her. Da skal vi få litt musikk her, før vi har flere
gjester inn her i kveld. Ja. Gud velsign. Ja, det er det det dreier seg om. Vår konge stor, det er Jesus, og det er han vi lever for. Det er han vi lengter etter å møte. Himmelen er en virkelighet. Evigheten har han nedlagt i et hvert eneste menneske. Og det er det det dreier seg om, enten du er fra Pakistan eller India, enten du er fra Sør-Amerika eller du er fra Afrika, så betyr ikke det noe, for det at Gud har nedlagt evigheten i et hvert eneste menneskes hjerte. Med meg her i kveld så har jeg da Daniel Haddal, evangelisten fra Mo i Rana. Hei, Jan. Velkommen skal du være. Takk, fint å være her. Nå hadde du akkurat møte du i studio 2 her, faktisk. Ja. Halleluja. Vi hadde det, det var herlig. Vi var en fin gjeng som kom. Ja. Og vi delte om viktigheten av å søke Gud i bønn, identitet som sønner og døtre av Gud, og det å vite hva vi har fått av Jesus allerede, at Jesus har dødd på korset, den hellige ånd har blitt sendt, hva skal vi gjøre med det? Og at vi skal få lov å invitere Gud enda mer inn, bli enda mer giret på bønn, og det å søke Gud, sånn at vi kan få lov å manifestere Jesus i oss til mennesker rundt oss. Så det var det vi hadde om, og det var herlig å se, og flere ble berørt og fylt med den hellige ånd, og det var veldig godt å se. Amen. Ja, takk skal du ha. Så kommer du rett egentlig fra Riga, økonomisjefen vår var også der, Levi. Ja. Men du har vært i Riga, hva skjedde der? Ja, det var helt utrolig, Jan. Da dro jeg dit på der Awakening Europe, som har nå blitt arrangert for 4. år på rad. Ja. Og i år så valgte de å ha det i Riga. Utrolig fint å se de troende komme sammen. Det var alene en stadion, så en som heter Ben Fitzgerald, sammen med Todd White, hvor de og Bethel Church i Redding, California, som også er med å støtte det her. Og hvor de da i tro ønsker å vekke opp de kristne til å fære ut der og dele om Jesus i Europa. Så det var jo mer enn 8000 mennesker, og Guds ånd var sterkt til stede, og vi kjente salvelsen. Og vi fikk lov å se folk bli helbredet på møten, og den himmelske mannen, broder Jon, var der, og delt sitt vitnesbyrd, og ba, og vi bare kjente hvordan den hellige ånden fylte oss opp som var til stede. Så det var en herlig opplevelse å være i Riga, og treffe også nordmenn og svensker og finnere som var der, og se folk som er sultne etter vekkelse. Amen. Ja, for det er jo dette som må skje først, at vi som Guds folk må vekkes først opp, for at vi skal kunne vekke andre. Yes, akkurat det. Så det er jo sant. Det er jo det vi holder på med her på Visjon Norge. Vi prøver å vekke opp Guds folk og selvfølgelig andre. Ja. Og det var en veldig sterk påminnelse for meg også, det å være der og se mange likesinnede som kom sammen for å søke Gud. På første møte var det en gutt som ble helbredet i ryggen sin. Han hadde en skjev rygg og var helbredet. Han sto på scenen og hoppet opp og ned. Han var fra Latvia, så fornøyd. Og så var det også en dame som kom frem. Hun hadde problemer med nakken sin, så hun kunne ikke jobbe til vanlig. Hun var ung dame, hun var sykemeldt. Kom, ble helbredet. Hun tok og vridde på nakken sin, og vi kunne se at hun var helbredet. Hun bare jublet og strålte henne. Og så kom det til deg også frem på scenen, og hun begynte å slå hjul på scenen. Hun hadde ikke gjort det på over 15 år, og slo hjul, og hadde ikke smerte i beina lenger, og takket Jesus. Fantastisk. Og det her bare spredde seg, vet du, rundt omkring på hele den arenaen, og vi bare kjente en sånn nærvær av Gud, hvor den hellige ånden bare ønsket å komme med vekkelseskraft, og vekke opp folket til at nå er det nok at vi troende bare sitter hjemme og ikke gjør noe, gjerne kritiserer, og nå er det på tide at vi tar fatt i Guds ord, at vi begynner å lese Bibelen og søke Gud enda mer, og stå opp tidlig og søke Gud, og virkelig, det her er løftet til deg, altså. Det her er Guds løfte. Gud, han har lovt det her til deg. Du skal få lov å søke, men du må ta det her i tro. Du må søke Gud. Du må jage etter han. Du kan ikke bare sitte hjemme og forvente at alt skal skje automatisk. Du må være desperat etter Gud. Så jeg bare kjenner, jeg vil bare oppmuntre alle til deg. Jeg har selv fått en oppvekning på Insek, hvor jeg kjenner at jeg har ikke tid til å leke kristendom. Jeg har ikke tid til å leke møte
dette. Og det er snakk om å vinne folk for himmelen, at folk skal bli frelst og utrustet. Mm. Og jeg bare kjenner på det hjertet mitt når jeg ser mennesker der ute. Kjenn dem Jesus, eller kjenn dem ikke Jesus. Og jeg bare tenker på, er det noen som har delt med evangeliet? Så jeg vil bare oppmuntre alle til at det er på tide å legge fra seg den beskjedenheten av janteloven, og bli den du er kalt til å være. For i min bibel står at vi skal ha kraft når den helgen kommer over oss, og vi skal være Guds vittne. Så jeg vil bare oppmuntre alle til det. Og mye av det var det sentrale i det, og det bare kjenner jeg også at jeg har fått en del av, kan du si. Mm. Med, ja, amen. Ja, det er, vi må bli tent yes. for å tenne andre ja. i brann. Det er helt sikkert. Og det er bare så herlig med Jesus og med den hellige ånd. Det er så forvandlende, og det er så herlig å være et Guds barn. Tenk deg den forretten der, å være frelst og være et Guds barn. Vite det at du er på vei til himmelen. Og det er klart vi smaker noe av herligheten her nede, men det er helt ubeskrivelig hvordan himmelen vil være for oss. Det er bare så fantastisk. Så det er klart at hvis folk hadde forstått hvem Jesus var, hva han hadde til veiebrakt på korset for oss, at han ikke er en religion, men han er et liv, ja, da ville jo folk bare søkt han med en gang også. Og det er nettopp det som du gjør også, Daniel, og som vi ønsker at andre skal gjøre, det er jo å ta Jesus ut på gater og streder, og der folk er, slik at de kan møte han. Altså nå når vi var i Riga, så var vi ute og vittnet for folk, og vi tok en buss med en gjeng, med et lite team, og med andre latviere i bussen. Ja. Jeg var jo så ivrig at jeg kjente, klart du kan vente, vi skulle til busstoppet før jeg skulle dele evangeliet. Så i bussen så bare fikk jeg en fra Latvia til å være tolk for meg. Og så sa jeg til han, kan du godt engelsk? Ja, det kunne han. Og så bare delte jeg evangeliet på bussen i 12 minutter. Og bare delt og hadde møte på bussen. Ja. Med delt og invitert den hellige ånd til å komme og kalt ut kunnskapsord. Det var noen folk som ikke visste hva de skulle gjøre av seg, men de satt på bussen og måtte høre det her. Og vi fikk lov å bare dele hjertet vårt på en fin måte, kan du si. Ja. Og det bare kjenner jeg at det er på tide for oss som troende å bare gå enda mer hardere ut, kan du si, med det, og søke ut enda mer, altså. Og at det er gjennom bønn vi blir forandret. Og som du sier, Jan, så har jo Jesus gjort alt sammen før oss. Han har dødd på korset for oss, og alt det til... Han har betalt prisen. Og det er en buffet som er tilgjengelig for oss. Og vi skal få lov til å bare komme dit, men for at vi skal få lov til å ta til oss der, så må vi søke Gud i bønn, og vi må bli fornyet, både sjelen vår og ånden vår. Går det greit med bare bedre bønn til de som ser på? Jeg bare kjenner hjertet mitt at jeg skal be for deg som ser på akkurat nå. Du kjenner bare, jeg har lyst på Jesus. Jeg har lyst på å bli desperat etter Guds rike. Jeg vil ha mer. Jeg står fast i livet mitt. Bønnelivet mitt er kjedelig. Da vil jeg si til deg at vi har fått en hjelper, den hellige ånd, som har blitt sendt til jordet her for 2000 år siden. Hvor han er din talsmann. Han er din bønnehjelper. Og jeg skal be til deg som ser på akkurat nå om at Guds rikes kraft skal komme over deg. Kjære far, jeg ber for hver seer akkurat nå. Far, jeg ber om din helbredende kraft skal komme gjennom TV-skjerm. Jeg ber at du skal helbrede enhver som ser på akkurat nå. Helbredelse fra angina, Jesus, fra sukkersyke, fra hodepinna, beinskjørhet, skjevhet i rygg, i hofte, i knær, problemer med nakke, problemer med dårlig syn, dårlig hørsel, svulst, kreft, MS, ME. Jeg tar liv akkurat nå. Jeg tar ut helbredelse akkurat nå. I Jesus sitt mektige navn befaler jeg enhver sykdom akkurat nå, i enhver stue, etter hvert rom, og vik i navnet Jesus akkurat nå. I Jesu navn, jeg befaler bort akkurat nå, i ditt mektige navn, Jesus. Og så ber jeg også, far, at du skal komme og utøste din hellige ånd over hjemmene til de som ser på. Far, jeg ber at du skal komme med din hellige ånd akkurat nå. La det strømme ut av skjermen, Herre. Din hellige ånds kraft, ditt rike, Herre. Jeg ber om dåpen i din hellige ånd til de som ser på. Kom med dåp i din hellige ånd, Herre. La menneskene få lov å kjenne din kraft, Herre. Jeg ber om en forløsning av ditt rike.
I Jesu mektige navn. Amen. Amen. Ja. Amen. Forskjellen jo den hellige ånd. Yes. Det jo det Jesus sa, at, men dere skal bli I byen inntil dere ikledd kraft fra det høye. Og så sier Jesus at dere skal få kraft I det den hellige ånd kommer over dere. Så dere kan være mine vittner I Jerusalem, Judea og Samaria like til jordens ende. Og det klart, når vi blir døpt I den hellige ånd, så blir vi forvandlet. Da blir vi satt fri fra våre mindreverdighetskompleks. Ja. Vi blir satt fri fra beskjedenhet. Det at vi ikke tør noen ting. Og blir satt fri fra frykt og fra alle mulige løgner og andre ting. Det jo det som da hemmeligheten. Dette at vi opplever da dette Guds nærvær. Men. Og når vi bærer med oss det Guds nærværet, så vil jo det også smitte da over på folk. For det som Guds ord sier, det jo salvelsen som bryter et hvert åk I menneskers liv. Amen. Amen. Så det jeg bare oppmuntrer deg til å, om du ikke døpt I den hellige ånd og ild, så oppmuntrer jeg deg at du bare søker Gud og bare ber til Gud og roper til Gud om Gud, fyll meg opp, døp meg I den hellige ånd og ild. La meg få tunger som tegn. Herre, jeg sulten, jeg tørst etter mer av deg. Du skjønner, Gud svikter ikke, men vi må få det fra hodet vårt og ned I hjertet vårt, ikke sant? Halleluja, for det alt for mange intellektuelle kristne I, kan du si, I Vesten, i Norge da. Og da det vanskelig liksom å bryte igjennom. Men når vi roper til Gud, og du må rope, for det betyr at du sulten. Det nytter ikke å be, kjære Gud, må du døpe meg I den hellige ånd. Det virker ikke. Det ingen passion I det. Men du må rope ut, Gud, jeg desperat. Døp meg I den hellige ånd og ild nå. Gjør det, Herre. Jeg må ha det. Jeg må ha det. Jeg må ha din hellige ånd, salvelse og kraft om meg. Døp meg I den hellige ånd og ild. Skjønner du? Når du blir desperat, så kommer den hellige ånd over deg akkurat I denne stund. Så bare ta imot nå. Jesus, jeg bare takker deg, Herre, for det at den hellige ånd allesteds nærværende akkurat nå. Så jeg bare takker deg for det at du bare kommer inn I stuene til folk akkurat nå. Du kommer inn I bobilen til folk. Halleluja, takk, Herre, for det du kommer inn I bobilen til Gunnar. Jeg bare priser deg for det at du døper ham med den hellige ånd og ild. I Jesu Kristi av Nazarens navn. Takk, Herre, for det du går på besøk, husbesøk, til mange personer nå, så de bare tar imot din salvelse og kraft akkurat nå I denne stunden. Jeg bare priser deg for det. Å, Herre, vi så desperate. Takk, far. Vi så hungrige. Vi så tørste etter mer av deg. Så Jesus, kom. Kom du. Halleluja. Kom du, Herre, med din salvelse og kraft, så vi kan kjenne deg og kraften av din oppstandelse og samfunnet med deg og din lidelse. Du skjønner, det noe når Jesus kommer. Det var som min gode venn Norvald Yri sa. Ja. Og han sa det sånn at det var møte på bedehuset, sa han. Og da ble det plutselig et salig møte, og da sa de, ja, han kom selv I kveld. Han selv kom I kveld. Det var ikke bare en preken her, men han kom selv I kveld. Og det er liksom dette her, Daniel, at vi kjenner det at han selv har kommet. Han selv har kommet. Amen. Og han kommer og besøker deg nå I stua di, og du bare kjenner denne vidunderlige salvelsen. Hva dåpen I den hellige ånd, egentlig? Det et bad I hans vidunderlige kjærlighet.
Amen, som gjør at han kommer med glede. Han bare setter deg totalt fri fra alle bekymringer og alt som måtte plage deg. Den hellige ånd, han er bare totalt suveren. Det er bare så herlig, det er så bekymringsløst å bare kjenne kraften av hans oppstandelse og samfunn med hans lidelse. Så bare ta imot den hellige ånds salvelse akkurat nå. Akkurat nå. Så bare ta imot Jesus akkurat nå. Bare si, Jesus, her er jeg. Jesus, jeg vil ha mer av deg. Men bare si det. Hellige ånd, du er hjertelig velkommen inn i mitt liv. Du er hjertelig velkommen inn i min stue. Halleluja. Wow. Så ta imot bare Guds salvelse. Jesus, vi bare priser deg for din ilde. Takk, Herre, at du skal bare døpe noen her i stuene rundt omkring med den hellige ånd og ild. Jesus Kristus, jeg bare priser deg for det. Å, Herre, takk, Herre. Takk, Herre, for det at du er nær. Så inviter Jesus nå inn i ditt liv, om du ikke er frelst. Bare si, Jesus, kom inn i mitt liv. Så sier du det. Jesus, kom inn i mitt liv. Bli min Herre og frelser nå. Sier du, bli min Herre og frelser. Må ditt blod, Jesus, rense meg fra all min synd. Så sier du det. Jesus, må ditt blod rense meg fra all min synd. Amen. Da går vi snart ett minutt igjen. Har du noe å si ja. I løpet av ett minutt, ja, Daniel? På ett minutt igjen så vil jeg bare si at jeg kjente sånn kraft når du ba. Og jeg følte som du sa, han er kommet, han er her. Han. Det var som å kjenne Jesus her, jeg kjente en ånd her. Kjenn Guds kraft her, jeg tror de kjenner det hjemme i stua ja. Også. Og jeg vil bare si at Jesus sier det her i Johannes 14, 16. Og jeg vil be fare, og han skal gi dere en annen talsmann, for at han skal være hos dere for evig. Sannhetens ånd, som verden ikke kan få, for den ser han ikke og kjenner han ikke. Dere kjenner han, for han blir hos dere og skal være i dere. Amen. Amen. Halleluja, takk og lov. Amen. Ja, han kom selv i kveld. Og når vi snakker om han selv, så snakker vi om Jesus. Så ta imot, det er det eneste vi kan si, bare ta imot hans salvelse. Amen. Da skal vi få litt reklame her. Og så etter det så har vi bønnebegjær og andre ting. Gud velsigne. Ja, halleluja.